ute med Equinox 900 i dag. Og akkurat den her har dukket opp. Veldig usikker på hva det er. Har en lupe på baksida der. Stjerneaktig. Den må vi finne litt mer ut av. Ser jo ganske forholdsvis gammel ut også, den lupa på baksida her. Hvordan den er laget. Se. Får ikke stikke noe høl gjennom den jo da. Der. Kan det være noe militært, kanskje? Ikke godt å si. Den her hadde det vært fint med litt hjelp med. Hvis dere vet hva det er, så legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet. Og jeg hadde jo egentlig ikke tenkt å filme i dag, men sånn ble det jo. Så hittil så har det vært en dansk toere, slutten 1800, og en norsk toere fra slutten 1800. Så får vi se om det blir noe mer i løpet av den turen her. Det blir bare en kort igjen. Det er nok en mynt med 900'en. Vi ser det. Vi flytter oss litt i sola. Se på den du. Her er en toere. Vi ser det. Litt nærmere her. Vi tar og røbber den litt på buksa. ...1970... ser ut som. Ja. Skal vi se, da har vi en screamer. Fortsatt i hullet. Nå tenker jeg meg ut. På kanten der, tenker jeg. Ja. Åh, yes. Ja. Åh. Skal vi se. Åh. Åh, fy. Se hvor fin den er. Er det? Det er en krone, vet du.
Yes! Ja. 1876. Fantastisk. Helt nydelig. Helt nydelig. Ja! 900 leverer, vet du. En høytone til her. Rett etter 1 kroner. Det er lov å håpe på en 50-åring. Det er helt vilt. Nå er det litt høyest ut sånn. Bomma, ja. Jeg synes det er sånn, ja. Nei. Bomma er så jævlig, da. Som sagt, jeg hadde ikke planen å filme i dag, så jeg har ikke med meg den der bryststrap-holderen. Det ser ut som det er mynt, faktisk. Og jeg tror det er fler. Ja da, det er 2 mynter. Og den ene ser ut som er sølv, eller? Det er en 5-øre i hvert fall. Femmer og en 1-øre. Ikke sølv.